ser vi at det kommer hundrevis av varsler om oppsigelser hver eneste uke. Regjeringen for sent ute med å gjøre noe. Vi må leve med at oljeprisen svinger. Men jeg blir litt forbannet når Erna Solberg, Siv Jensen, Høyre og FAP-regjeringen nå benytter dette oljeprisfallet til å begrunne skatteletter til de rike. Regjeringen kan her og nå bedre permitteringsregler, bedre vilkårene for bedriftsintern opplæring og sette i verk flere arbeidsmarkedstiltak. Vi vil ha, vi må ha, 52 ukers permittering og 5 dagers betalingsplikt nå. Det finnes ingen politikere som sier nei til arbeid. Verken kysten rundt, eller i innlandet, eller nordpå, eller hvor som helst. Men det finnes flere måter å gjøre det på. Det lagt fram et budsjett som faktisk både ser på de kortsiktige tiltakene. Det en tiltakspakke på over 4 milliarder kroner. Det ligger langsiktige tiltak i hva som kan bygge arbeidsplasser på sikt. Fordi det ikke nødvendig å vente til budsjettbehandlingen ferdig før Stortinget avgjør saken om permitteringsregelverk. Det ligger i dag prosjekter i skuffene, så det bare å dra frem og putte noen penger i, så får en folk i arbeid. Og derfor, kamerater, så krever vi nå at kampen for å redde arbeidsplassene i verkstedindustrien må begynne nå. Ja til arbeid, Kristen Rød! Ja til arbeid, Kristen Rød!